Ytring om en er landssvik er i 2023 bevisst eller ubevissthet. Det har vært 50 års samfunns teknologiske utvikling uten sidestykke, men kan ikke registrere noe positiv utvikling i det. Påståtte demokratiet. Det politiske partisystemet har utviklet seg til at det ble et globalt kartellklubb, for økonomisk kriminelle har fått et tilholdssted med statens beskyttelse. All offentlig forvaltning er blitt retten inn for å sikre staten sine økonomiske interesser, og dens ledere og forvaltere. Tilnærmet den situasjonen i sovjettiden og i tidligere østeuropeiske nasjoner for ca. 35 år siden. Som kjent kollapset dette politiske systemet i 1989. På grunn av manglende utvikling i Vestens demokrati vil Vesten oppleve tilsvarende tidligere østeuropeiske nasjoner har vært igjennom. Det er min tydelige oppfatning at dette har blitt utført med politisk vilje. Utviklingen har vært å utvikle det stikk motsatte. En har innført og innlemmet Norge i en total styrt i global kapitalstyrt retning. Den har benyttet en utspekulert mental teknikk som har vært å utvikle mest mulig landssvikere i staten Norge. Globale kapitalkrefter lyktes ikke i 1945 i Europa. En av grunnene var at det var for mange med riktig kunnskap og fornuft den gangen i Europa. Men etter 80 år med utspekulert mentale propaganda har en klart nesten å lykkes nå. Uten at store deler av befolkningen egentlig er klar over at en selv medvirker til å være landssviker. Dette er noe, og enhver bør tenke selv igjennom. Er du en bevisst landssviker, eller er du en som har blitt ført bak lyset? En kan stille seg ulike spørsmål. Hvem har egentlig skapt de fleste globale utfordringer med fattigdom og uroligheter i flere nasjoner globalt? En skal være ganske naiv hvis en tror at kapitalmakten som står bak utfordringer også skal løse dem. Dette er ikke en troende løsning for flere. Til mer grunnleggende kunnskap enn selv for oppdager enn dette. Hva betyr mest egoet posisjonen du har i dag? Eller skal fremtidige generasjoner ha en egen nasjon og tilhørighet? Ideologisk globalisme gir et slipp på egen råderett over nasjonen, som alle andre generasjoner før oss har kjempet for å beholde med livet som innsats. Hvem har ansvaret for at du selv har riktig kunnskap og ikke har blitt påvirket av ulik propaganda og manipulasjon? Alt handler om kunnskap, innsikt og prioriteringer. Klimahysteriet religion er faktisk kun en mental utspekulert forstyrrelse makthaverne bruker i å nå målet sitt om full kontroll. Siste gang var det Adolf og Kopp som den globale kapitalmakten brukte. Uten å lykkes. Dette er noe en bør sette seg bedre inn i. For landssviker er det svært mange av. Alle som stemmer for et politisk parti som sympatisører med ideologi globalisme medvirker til å være landssviker. Uten de selv har kunnskaper om politiske beslutninger og partivalg ofte kan påvirkes av enkeltpersoners egne interesser, posisjon og erfaringer. Mange mennesker stemmer ut fra hva de mener vil være til deres personlige kortsiktige fordeler eller i tråd med deres verdier og overbevisninger. Folk i samfunnet fornekte eller ikke være klare over de negative konsekvensene av politiske beslutninger før de selv blir direkte påvirket. Dette kan skyldes manglende kunnskap. Begrenset tilgang til informasjon kan forskyve en oppfatning av virkeligheten. Gruppen av befolkningen som taper på ideologi globalisme vil øke drastisk i Norge. Alle som stemmer på en globalisme-vennlig parti er i grunnen sympatisører med landssvikerne. Uten en selv har kunnskaper om dette. Folk med kunnskap stemmer ut ifra egoet sitt. Posisjon en har personlig, kommer under bolken fordeles folket. Gruppen av befolkningen som taper friheten på globalisme-politikk øker drastisk. Men fordeles folket fornekter dette helt til de selv blir rammet på en eller annen måte. Agenda 2030 forstår ikke flertallet i befolkningen hva det er for noe. Er lik totalt slaveri innpakket i glanspapir, en mister sin frihet og eiendeler totalt. Men folk har ikke nok kunnskap selv til å se dette scenarioet komme enda. De fornekter denne virkeligheten også.
De tror de selv opphøyet og beskyttet, noe de ikke men flere har denne illusjonen enn enda at de uunnværlige. CBDC, Central Bank Digital Currency, eller sentralbankpenger og Artificial Intelligence, har potensial til å transformere både det offentlige og private byråkratiet på mange måter digitale. Her noen måter disse teknologiene kan bidra til en revolusjon. 1. Effektivitet i offentlig forvaltning, bruk av AI kan automatisere mange repeterende oppgaver i offentlig forvaltning. For eksempel behandling av søknader, overvåking av samsvar og datatilkobling mellom ulike etater. CBDC kan også bidra til raskere og mer effektiv finansiell transaksjon innenfor offentlig sektor. 2. Bedre økonomisk styring. CBDC gir myndighetene og verktøy for bedre å regulere økonomien, spore pengeflyt og bekjempe økonomisk kriminalitet som skatteunndragelse og hvitvasking av penger. AI kan hjelpe med prognoser og analysere som støtter økonomisk politikk. 3. Bedre kundeservice. I det private byråkratiet kan både CBDC og AI bidra til bedre kundeservice. Digitale penger gjør det enklere å utføre transaksjoner, mens AI-chatbots kan hjelpe med kundespørsmål og problemløsning. 4. Reduksjon av feil og bedre beslutningsstøtte. AI kan bidra til å eliminere menneskelige feil ved å automatisere dataanalyse og gi bedre innsikt for beslutningstakere i både offentlig og privat. 5. Størrelse inkludering. CBDC kan øke tilgangen til finansielle tjenester for folk som tidligere har vært utelatt fra det tradisjonelle banksystemet. AI kan også hjelpe med å tilpasse finansielle tjenester til individuelle behov. Mange mennesker kan være uvitende om eller undervurdere potensialet for teknologiske endringer og hvordan de kan påvirke samfunnet. Det flere grunner til at folk kan ha denne holdningen. 1. Manglende kunnskap. Noen mennesker har begrenset forståelse av teknologi og dens innvirkning på samfunnet. Dette kan skyldes manglende tilgang til informasjon eller manglende interesse for teknologiske spørsmål. 2. Komfortsone. Endringer kan være skremmende, og noen foretrekker å holde innenfor sin komfortsone og unngå å tenke på potensielle utfordringer i fremtiden. 3. Optimisme. Noen kan ha en generell optimistisk holdning og tro at ting alltid vil ordne seg eller at teknologiske fremskritt vil være til fordel for alle. 4. Mangel på direkte påvirkning. Hvis folk ikke har opplevd negative konsekvenser av teknologiske endringer personlig, kan de være mindre tilbøyelige til å forstå eller bekymre seg for potensielle utfordringer. Makthaverne har vært smarte og utspekulerte. Over tid har de først faset en ut små, mindre næringsdrivende med mye fagkunnskap og erfaring, som har sørget for landbruk, bønder som alltid har vært selvhjulpet i historisk tid, men utviklingen blitt større virksomheter med følgende mer byråkrati må overholdes. Dette har pågått i to generasjoner nå. Folk med riktig kunnskap har blitt utfaset naturlig årsak av alderen, der yngre krefter med høy teoretisk utdannelse erstattet denne tidligere ressursgruppen, som også hadde praktisk fornuftig innsikt selv. Gruppen med teoretisk utdannelse har blitt mangedoblet i løpet av denne siste perioden. Så har også gruppen som faller utenom av ulike årsaker gått på NAV, også økt betraktelig. Rent økonomisk for samfunnet det langt rimeligere å ha folk på NAV enn å opprette tusenvis av offentlige byråkratiske stillinger uten mål og mening. Alt dette har blitt utført for å skape en illusjon om at det lite arbeidsløse. Arbeidsledigheten meget lav i Norge. Alt har vært planlagt i lange tider av makthaverne. Hvordan de skulle oppnå global kontroll, uten at befolkningen skulle protestere for mye. Norge har på grunn av alle nasjonale råvarer hatt fordel med bedre økonomi enn flere andre nasjoner. Globalismen vil få fatale konsekvens for alle i Norge. Opplever dette nå med elkraft fordeler som blitt overført til det globale systemet. Landbruket holdes opp av økonomiske stimuli i Norge.
Alt rigget for Agenda 2030, men svært få evner å se dette totale fremtidige scenarioet i dag. Det ser ut som en fornekter virkeligheten, og setter heller søkelys på alt propagandaen MSM-mediene driver med, holde befolkningen splittet og opptatt med hver sitt mindre viktige forhold. En fokus på globalismen, så egentlig WWW3, og den største utfordringen. For ca. 80 år siden var det flere som kjempet med livet som innsats for at Norge ikke skulle bli underlagt det tredje riket til Adolf og Co. Nå har vi gitt fra oss elkraften til Tyskland og England +++. Inntektene fra alle rå varer som eksporteres ut av Norge, hvem kommer dette til gode? Hva er forskjellen i dag og det som de prøvde på for ca. 80 år siden? Adolf og Co. og Klaus M. Schwab og Co. arbeidende styreleder i Verdens økonomiske forum. Børge Brende, Erna Solberg, Jens Stoltenberg eller Jonas Gahr Støres regjering ble utnevnt i statsråd 14. oktober 2021. Ikke dette nesten tilsvarende Vidkun Quislings ulovlige regjering i Oslo 1942 til 1945, 1. februar 1942 til 8. mai 1945, sammenligner økonomiske mål og frihet for befolkningen fra tidligere tider med dagens situasjon i 2023. De store linjene ser ut til å være sammenfallende. Men med en endret fremgangsmåte og en påstand om at befolkningen har blitt programmert de siste 50 årene og blitt mindre praktiske og løsningsorienterte enn tidligere. Norge har trolig fått en av de minst intelligente befolkningen til å tenke selv og finne praktiske løsninger på utfordringer. Blitt et haleheng til USA. NB, opplysning. Jeg har blitt beskyldt for å være syk. Tidligere Høyre-ordfører i Sola kommune, Ueland, forsøkte å få meg tvangsinnlagt på psykiatrisk sykehus i Stavanger i 2014. Moren til nåværende Høyre-ordførerkandidat i 2019 og nå i 2023, Janne Stangeland Rege, var overbevist om at jeg hadde troll i hodet og så visjoner. Hun insisterte den gangen at jeg måtte ta medisiner. Ifølge Torbjørg Stangeland, nå har det sagt slik at jeg valgte å beholde de trolljene som det ble påstått at jeg hadde i hodet den gangen, og jeg tok heller ingen forsøksinjeksjoner. Tenk om de kunne skade trollet i hodet mitt, som førte til at jeg så visjoner. Dette var Torbjørg Stangelands påstand i 2015. I mai 2015 ønsket ikke Olav Stangeland å uttale seg til VG etter at Olav Stangeland hadde tippet stein inn på eiendommen min, med begrunnelse i at jeg var syk. I 2020 mistet Torbjørg Stangeland sin ektefelle Olav Stangeland igjen BC Nelsen og ble bøtelagt for vold. Torbjørg Stangeland har nå en ektemann som er dømt for vold. Så gjenstår det å se om datteren Janne Stangeland Rege egentlig kvalifisert til å være Høyres ordførerkandidat i Sola kommune. Det blir utrolig spennende å se om befolkningen i Sola kommune tar avstand fra arveprinsenesen Stangeland, som tapte valget i 2019. Eller om alle måltidene som blitt servert, og de 2 millioner kroner som gitt til lokalsamfunnet, var nok til å kjøpe seg. Posisjonen nå i 2023. Hvis jeg faktisk syk, så har denne sykdommen åpenbart vært ganske god. Slik jeg selv oppfatter den. Det mulig at jeg lever i en tid hvor oppfatningen min av sykdommen annerledes enn det som politisk korrekt. Kan det være mulig at Torbjørg Stangeland og ektefellen Olav Stangeland misunnelige på trolljene i hodet mitt? Penger bare et verktøy. Kunnskap rikdom. Uten kunnskap blir penger raskt farlig, og makt blir et farlig verktøy. Dette vil bli ytterligere bekreftet hvis arveprinsessen blir den nye Høyre-ordføreren i Sola kommune. Larvik, den 9. september 2023. Arvid Gimre.